Hei, Alexander her fra AGS IT-partner. Når du skal velge et backup-system for dine data, det 7 punkter som du bør tenke på før du går i gang med å kjøpe en backup-tjeneste. Start med å spørre deg selv hvor lenge kan du være uten tilgang til dine data eller IT-tjenester, før du vil merke det på inntjeningen, på økende kostnader eller daglig drift overfor dine kunder. Denne tidsfaktoren viktig for deg når du skal planlegge din backup-løsning. Dette nemlig tiden backup-løsningen din får lov til å bruke for å få opp igjen alle tjenestene. Hvor mye koster dette deg i form av tapte inntekter eller økte kostnader? For eksempel, hvor mye koster det deg hvis alle dine ansatte ikke får jobbet, men må sitte uten å få gjort noen ting? Eller du ikke får fakturert kundene fordi økonomisystemet nede? Hva taper du dersom ikke du har tilgang til kundedata, som for eksempel tilbud, tegninger eller prosjektdokumenter som du trenger for å levere til dine kunder? En annen ting som viktig å tenke på ofte tiden det tar å komme opp igjen. Dersom du må leie inn konsulenter for å sette opp ting igjen fordi systemene komplekse eller backupen du har tatt bare omfatter data, men ikke selve oppsettet av systemet. Slikt arbeid kan fort bli dyrt og tidkrevende, slik at kostnadene og tap blir større jo lengre tid som går før du kommer opp igjen. For eksempel så kan det ta lengre tid å komme opp igjen dersom du må få noen til å sette opp operativsystemet på serveren, du må få installert økonomisystemet og sette opp databaser, enn det vil være å kjøre tilbake et enkelt dokument. De fleste av oss bruker stort sett backup til å kjøre tilbake data når noe har blitt slettet eller flyttet på som følge av en menneskelig feil, eller at noen har hatt et litet uhell. Her bør du tenke på at du trenger et enkelt system for å føre tilbake filer og mapper dersom de uheldigvis har blitt slettet. Neste på lista hardware-havari, systemsvikt og virusangrep. Har du en server som dette her på rommet, kan du få feil på komponenter som tar ned hele serveren. Og lar du den bare skure og gå i årevis, så vil sannsynligheten for at du vil oppleve et havari være stor dersom ikke du skifter ut komponenter eller serveren med jevne mellomrom. Noen opplever også systemhavari på grunn av oppdateringer som slår feil, eller virusangrep som krypterer og låser ned datafilene. Her trenger du en sikker kopi lokalt og en skykopi ut av huset for å overleve en slik hendelse. Det som kanskje slår hardest risiko ved tyveri eller brann eller annen katastrofe, der du mister alle data lokalt. Når du mister server og lokal backup samtidig, du helt avhengig av å ha en god skykopi som gjør at du kan få tak i dine data et annet sted for å på kjappest mulig måte kunne komme opp igjen. Når du velger en lokal backup-enhet, det lurt å plassere den på et annet sted i bedriften enn serveren dersom du har muligheten til det. Da sprer du risikoen dersom det skjer noe på rommet der serveren står, som for eksempel en vannlekkasje, eller at tyven også tar med seg backup-enheten fordi den står sammen med serveren. Du bør også tenke på hvor lang tid du har behov for at backup-løsningen tar vare på kopier av dine data. Har du behov for å hente ut en fil som ble slettet for 5 år siden, eller holder det med 6 måneder, 1 år, 2, 3 for eksempel? Dette har også noe med hvor stor plass du trenger for å lagre backupen din i skyen. Husk at når du stipulerer backup-lagring i skyen, vil systemene ofte ha flere kopier og utgaver av filene dine, så du bør ta høyde for minst 50-100% mer lagringsplass på backupen enn det du har på serveren din i dag. Husk at du bør få en rapport på om backupen har kjørt, og etabler gjerne en rutine der du sjekker og har kontroll på om backupen faktisk fungerer og kjører. Og sjekk om din IT-leverandør også kanskje har en tjeneste som hjelper deg med dette. Mer om dette og annet i neste episode. Følg med og få med deg hele vår serie om backup på våre nettsider eller vår YouTube-kanal. Vi ses i neste episode.